Hei sammen alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny challenge her på kanalen min. Jeg har egentlig sett på mange forskjellige challenger som jeg har hatt lyst til å gjøre, og jeg måtte bare rett og slett bare velge ut en til slutt, og da endte jeg opp med Rags to Riches, og da valgte jeg da, etter å ha sett på James sine videoer, så jeg valgte da å ta hagearbeid, for jeg føler at drive med maling og alt det der, det er på en måte så oppbrukt, og det er så lettjente penger, at jeg da tar den her. Reglene for den utfordringen her, de er veldig enkle. Du kan ikke ha en jobb, og du må tjene 50 000 simoleoner ved å drive med hagearbeid. Og jeg må ha et hjem for familien min, og det skal da være minst to soverom, kjøkken og bad. Og videre så må jeg da ha et hjem før jeg kan gifte meg. Så da er det egentlig bare å hoppe i det her. Jeg har jo 11 500 simoleoner på grunn av at jeg har kjøpt den tomta her. Det er forresten den tomta som er nederst i NewQuest. Så det jeg da gjør er at jeg tar testing sheets on, og så skriver jeg da money zero. Da står jeg da helt på scratch her nå. Så da er det egentlig bare å starte med å lete etter ting som jeg kan... unnskyld, nå spes jeg litt her. Ting som jeg da kan få lov til å... Og plante, for jeg har jo ikke noen penger nå, og det som er litt av problemet her, ser jeg nå, er at jeg er for tidlig inne i 7-ånda, så det er ingenting som har spånet frem enda. Så, hva skal vi gjøre mens da egentlig? Skal vi prøve å se om vi finner en sånn fiskespot? Jeg er for tidlig med det nå. Fordi, altså, jeg kan ikke selge de fiskene, men det jeg kan gjøre er at jeg kan bruke dem til å gjødsle etter hvert. Og det tror jeg egentlig kan komme litt godt med. Her har vi en sånn, dra på fisketur. Jeg valgte jo da noen av de mest slitte klærne jeg fant, siden hun skal jo starte på null og jobbe seg oppover. Da så tenkte jeg at det var da greit at... Den challenge-simmen min ser litt mer sånn uteliggeraktig ut. Det er jo ikke akkurat veldig mye av det i det spillet her, med mindre lastende CC. Men jeg bare klipper til hun kommer seg frem til dit hun skal. Skal vi se, fikk fiskeferdigheter. Fiskeferdigheten til Tove er nå på et nivå der det er mulig å utsoppe fisk hun fanger og henge dem på veggen. Det er også mulig å ha fisken i et akvarium. Ok. Er det Sofia som står ved siden av her, eller? Ja, Sofia Bjergsen. Hyggelig. Jeg bare speeder opp tiden litt, for det er egentlig ikke så veldig mye å gjøre akkurat nå. Det vi må prøve å få gjort er jo å tjene penger. Hvertfall sånn at vi får kjøpt oss en seng, i alle fall. Vi kan ta og se hvor mye den koster her, skal vi se. For da tenker jeg at da tar vi den der... sammenslåbare senga, for da kan vi legge den i utstyrslista, og den koster 255 simoleoner. Det er i hvert fall da første bud som vi må få tatt. Det virker som at fiskene i området er for smarte for Tove. Prøv å fiske et annet sted til hun har bedre ferdigheter, eller bruke mer verdifull agn. Vi har jo ikke noe sånt nå her. Skal vi se på epletreet. Det er noen som har mat ute her. Thank you. Hun er ikke så veldig sulten, men du vet ikke når neste gang du får en mat er. Jeg har ikke helt testet ut den der matpakkegreia, så jeg tenker at vi bare spiser litt nå, og så tar vi den etterpå, den som står «legg i matpakke». Står den når jeg holder den over den? Nei, ingenting. Hvem er du? Odd Eriksen har jeg aldri sett før. Da er det en sånn busk bak her. Det ser ikke ut som at det er noe høst akkurat nå. Kom tilbake senere. Ok. Legg til i utstyrsliste. Det er kanskje litt dumt å gjøre det. Legg til i matpakke. Hva gjør hun?
Ok, legg til utstyrsliste da. Hun begynner egentlig å må litt på do. Jeg vet ikke helt hvor vi kan få gå på do her, skal jeg være helt ærlig. Oh! Yes! Men den der maten her, går det kanskje an å... Det er 5 igjen. Lag matpakke. Oi, hva skjedde der nå? Det er jeg ikke helt sikker på. Kom igjen da. 4 igjen. 3, 2, 1. Er det sleipt å gjøre det her? For jeg har gjort det. Jeg håper det funker, fordi da hadde det vært sweet om jeg nå kan lage sånne matpakker, og så har jeg mat til senere. Nei, 4,5 timer den ble for der, da. Ja, men vi kan egentlig bare ha dem i her, og så gjør jeg noe med dem senere. Legg til, legg til, legg til. Men jeg skulle gjerne hatt noen flere sånne her planter og sånn. Det her er en kjedelig jobb med det her. Wow! Da var det en vampyr. Åh, der er det do. Takk og lov. Ble det av vampyrene? Han stakk jo bare helt av, da. Jeg har egentlig den der No Vampire i Neighborhood-mudden. Men det er ikke alltid at den funker, så det er tydelig at den glitcher litt akkurat der. Men... Sentrer på gjeldende tomt. Jeg tror vi egentlig bare er nødt til å begynne å plante litt her. Så. Nå er jeg på do akkurat nå. Da bare klipper jeg litt igjen, for det kan ta litt tid før hun kommer seg hit. Der kom hun nå. Kan du ta så vannet den etterpå. Sånn, da har vi i hvert fall en der nå. Skal vi se her, den er ikke klar enda, men jeg har jo fått inn litt mer her. Vi så de her. Hun har gått og latt seg. Tror vi kanskje venter litt med det. Kan du gå og så de her. Og så tar du og vanner dem. Slik. Jeg skulle kanskje snakke litt med en eller annen, men det er kanskje litt for sent nå. Neida, det står noen borte her. Dina Kalente. Nå tar vi hilse på de to her. Får noen venner. Jeg trenger ikke å være venner med dem, men jeg får bare få opp den der sosialmåleren. Åh, nå begynner jeg å bli sulten, vet du. Det er litt dumt. Fortell en morsom historie. Diskutere verdensfred. Hun jobber på kulinarisk. Ja, det er stakk. Men da tror jeg at vi bare går og tar oss en lur her. Slik, da er hun våken, men jeg tror at vi er nødt til å, for det første, du må gå på do. Og så må vi prøve å se om det er noen i nærheten her som har lagt igjen mat et eller annet sted. Jeg kan ikke drive og saumfare i søppelbøtter, fordi det har skjønt at er juks. Selv om det ikke står i reglene. Er du klar? Nei. Altså, de første som jeg får tak i her, de er superdårlige. Og egentlig ikke verdt å satse på, men alle simuloner er gode simuloner på akkurat i starten. Det er ingen som har lagt igjen noe mat. Det er litt krise. Høsten, når den stopper der. Kom igjen nå. Jeg ser ut ingen som har lagt under mat. Det er faktisk krise. Men vi går i hvert fall hit, og så vanner vi den.
Håper hun tok den, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Kan du ta og så de? Så vann dem etterpå. Men da kanskje det kommer noen nye her nå, enten nye simmer, eller noe nytt som jeg kan høste inn. Får vi ta en ny runde her da. Skulle gjerne hatt litt moro også. Og vi trenger sosialt, og det er egentlig veldig mye vi trenger her nå. Nå kommer det noen her nå. Nei, han gikk rett forbi. Og ikke noe mat her heller. Å, jo. Den er forderva da, men når du er desperat etter mat, hva tyr man ikke til da? Æsj. Nei, du, jeg skjønner godt at du ikke har lyst til å spise det der. Men, sorry Mac, men du må. Hun er så sjukt sulten. Og så kan du gå og fiske litt etterpå. Kanskje det er moro. Oi, der kom det en vampyr. Høst inn der. Høst inn den. Så kan vi høste inn den. De vi finner rundt omkring i byen her, de er egentlig ikke verdt noen ting. Men du kan ta og gjøre det der først, og så kan du dra på fisketur, som jo er ukomfortabel for å gjøre noe. Det er på grunn av den der dårlige maten. Så det backfire litt på meg. Hvor lenge har du skal være dårlig? Ja? Bli frisk igjen snart. Der. Høst inn. Og høst inn. Og høst inn. Kan du gå og fiske etterpå. Så begynner det faktisk å bli trøtt nå. Men jeg tror kanskje vi skal prøve å pushe det litt. Gå og høst inn de her. Fisking var takk og lov morsomt. Så vi får opp målene litt her nå. Det går ikke noe så megafort på noen måler der, men det er bedre enn ingenting. Kom til nivå 2 i fisking. Nå kan du overfå abbor, koi, ørret og fiskesteder der disse fiskene lever. Og så er det bare noen trekkene, og så er det bare alle de fiskene vi fanger, som er uinteressant. Det gikk så tregt opp at jeg gidder ikke noen å gjøre det. Så du kan gå og ta de der. Holde rundt den. Er det noen som har laget noe mat borti her nå? Yes! Det er det. Ta en porsjon. Må egentlig skikkelig på do, men first thing first. Er det noen toalett i nærheten, eller? Nei. Da må jeg dra tilbake til tomt, og der har jeg ikke noen toalett. Så da må vi... Nei, der sovna hun. Hun begynner å bli ganske skitten også, så det er vel egentlig ganske så snart at vi må begynne å tenke litt på det. Men før det så tror jeg egentlig at vi bare har nødt til å få hun til å legge seg, så da går vi hit og tar en lur. Og der besvimer jeg igjen, fordi hun er så trøtt. Så går jeg og legger deg der da. Ser jeg at den også er klar, men hun er for ukomfortabel til å gjøre det. Du, hva skjer? Har du fanget henne der nå, eller? Ok, hva var navnet hun sa? Tove Strand. Riset Sim Tove Strand. Sånn. Hvor er jeg egentlig? Åja, hun var der! Jeg hadde ikke fått med at hun hadde gått ut engang, ja. Shit. Ja.
Det kan du gå og høste inn den. Og så kan du høste inn den. Kan du gå og legge deg igjen. Eller ikke. Det helt opp til deg selv også. Men jeg synes du kan gå og legge deg der. Åh, nå ser jeg skikkelig sånn her hjemløs ut. Sov litt til. Kan du gå og høste inn den her. Så må du sikkert ta deg av det her, ja. Nå går vannet. Sånn, og så selger vi resten av den. Sopper. Og til sist noen jordbær. Åh, det er så godt. Altså, de norske jordbærene har jo kommet nå. Åh, de er så syke gode. Men, skal vi se, hallo, jeg kontakter deg på vegne av Toppform & Co. Vi vil gjerne sende deg en prøve på det nyeste produktet vårt, Hitch-ørepluggene. Hvis du vil kjøpe flere, tar vi imot nettbestillinger. Vi lager også en fjellklatringsredumelle og har treningsvideoer. Du kan se på videoen. Ha en fin trening. Ok, hvem er det som ikke vil ha gratis ørplugger? Er det virkelig noen som sier nei til det? Altså, det her er jo noe nytt som kom med treningsstashpakka, som kom på tirsdagen. Så, kanskje... På en måte så er det egentlig litt juks, tenker jeg. Men, hun bruker jo telefon nå, og det også er jo egentlig juks, så jukser jeg da egentlig. Nå er vi 40. Det er ikke noe spesielt vi får kjøpt med det. Å, herregud, hun er skikkelig sånn, hun har det ikke bra nå. Altså, hun er jo en sånn friluftsdame, så jeg er egentlig litt skuffet for at hun ikke har det gøy nå som hun driver med det her. Og hun må skikkelig på do også. Å, herregud, det tar jo 100 år da. Jeg bare klipper til hun er ferdig med å så alle de frøene og alt det der. Skal se, nå hadde det så forferdelig at hun måtte bare gi seg med det tister jeg på seg, vet du. Ja. Men da kan vi vel... Nei, ikke spis! Ikke spis, ikke spis! Åh. Ja, der går vi da på neste... Kanskje vi heller bare skulle fokusere på en dusj her, i stedet for en seng, for hun kan jo sove på de her benkene. Vi kan se hvor mye en dusj koster. Da må vi kanskje ha den der. 335! Å gud, det er mye. Den var en vask da. 120, så det er jo ikke så mye. Da kan vi bare vaske hender sånn 100 ganger. Det sto der at huset er verdt 9189 millioner, men det er tomta som trekker det opp. Så det jeg skal ha da er 50 000 som står her. Nå tror jeg snart at hun sovner her igjen. De her kan høstes. Der sovner du, ja. Det så ikke behagelig ut. Sover rett i planta der nå. Vi må bare prøve å pushe litt her til at hun får sådd ferdig. Og kanskje vi får solgt de der. Og da ble jeg for ukomfortabel, selvfølgelig. Tror jeg kanskje at vi bare er nødt til å gå hit og legge oss. Ta en lur. Nei, det var bladd. Ah, yes, ikke sant? Slik. Please, si at du får høstet det her nå. Nei, det gjør jeg selvfølgelig ikke.
for å ha gjort noe som helst. Nei. Vet du hva? Det her får bli neste episode sitt problem. Så jeg må nok bare egentlig gi meg her nå, sånn at episoden ikke blir så veldig lang. Men da takker jeg for meg nå her i dag, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!